da, Oskar. Og endelig er det høstferie. For mange så betyr det fred, men du vet, ikke for meg, du vet. Med dette fjeset, så er det ganske vanskelig å oppnå. Bare se her. Ja, du skjønner poenget. Du vet, jeg ble tatt hundrevis av bilder av hver dag. Ja, ja. Dette var bare en av de tre øktene vi har hatt i dag. Uansett. ja. Ok, så... ja, jeg greide å skade foten i går. Og det... jeg kan ikke si at det var så gøy. For å si det sånn. Bare se her. Ja. Så jeg vet det så ganske dumt ut, og det var veldig vondt. Men hva gjør jeg ikke for dere? Dere? Det er sikkert ingen som ser på dette her engang. Jeg mener, hei du ene person som sitter og ser på denne videoen akkurat nå. Hei du! To seere!